Her siste dekningsnytt fra NetCom. Nå har vi skrudd på 4G I Harstad. Det samme har vi på Sortland. Og I vakre Tinn kan man nå surfe med lynrask 4G fra NetCom. Samtidig fortsetter utbyggingen I resten av Nord-Norge. Målet vårt å gi god dekning og rask 4G til hele Norges befolkning. Og derfor vil vi aldri slutte å bygge ut nettet vårt. Så nå det kanskje på tide å bytte til NetCom.